Hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin. Og i dag så kommer jeg med en liten oppdateringsvideo og en liten kanalforandring. Og i min dag skal jeg fortelle om hva som kommer til å skje med andre ord. Så før vi nå starter så vil jeg bare si at hvis du har Snapchat eller Instagram eller Facebook, så det er veldig viktig at dere følger meg på de her sosiale mediene. For dem som har i alle fall Facebook, så anbefaler jeg dere å like seg med. For jeg kommer til å gå veldig aktiv der, og jeg kommer til å jobbe enda hardere enn det jeg har gjort før. Har litt jukselapp her på skjermen, en liten nukse notisblokk. Men det er for at de husker på, for det er så mange ting jeg må huske på, så jeg må huske hva jeg skal si, rett og slett. Så hvorfor jeg skal ha en kanalforandring, det er egentlig at jeg har samlet all informasjon. Jeg samlet inn om alle visninger. Alt det her er basert på hvor mange visninger jeg har fått på hver enkelt video, og hvor mange likes som dere da ser han vil avla mest. Og da er det, jeg kan ta eksempler da, det er at Zone, en eller annen serie som har da gått, som alltid kommer veldig høyt på lista, og den er da en veldig populær serie, i alle fall på min kanal. Så i en oppdatering her, så kommer veldig mange til å bli glad, noen kommer til å bli skuffet, noen kommer til å synes det er helt greit. Og jeg vil ha variasjon i videoene mine, sånn som jeg har gjort før, men ikke bare Minecraft. Så jeg vil ha noen andre spill, som er Rocket League, jeg skal begynne å spille litt CSGO, H1Z1, GTA, you name it, nye spill som kommer, og så kanskje Star Wars ble tatt imot ganske fint, så det har noen få videoer til der nå. Så hva skjer da på kanalen fremover? På mandagene så blir det samme. Det blir Bed Wars, eller Egg Wars, eller Sky Wars, Rocket League, GTA, spesialvideo, CSGO, H1Z1, hva dere ønsker, skriv i kommentarfeltet. Jeg leser alle kommentarene, uansett om dere vet det eller ikke, så leser jeg dem. Og Zoon, for den som er veldig glad i Zoon nå, den kommer to ganger i uka. Den kommer da på onsdager og fredag, ja. Så hvis du ønsker at jeg skal gjøre noe spesielt i Zoon, så må du gjerne kommentere det. For det kommer, da kommer det å bli veldig mange på Zoon, men det er rett og slett fordi dere elsker å se på Zoon, og jeg elsker å spille selv. Så sånn blir det nå. På torsdag blir det sånn som mandag. Oi, sånn, hva skjer nå? Ingenting. Torsdag blir det sånn som mandag, et tilfellig minigame, eller et spill hvor jeg spiller og har det artig. Sånn på Bed Wars, Egg Wars, GTA, Rocket League, you name it. Og lørdag så kjennes selvfølgelig Skrekkspill, det er da en serie jeg får minst visninger på, men det er superartig, og jeg vet at det er veldig mange som elsker det. Jeg får veldig mange snaps fra om sånn, åh, finner du han eller? Åh, hva skjer nå? Sånn, haha, jumpscare. Jeg får veldig mange snaps at dere digger det, selv om dere ikke får all verdens visninger. Men jeg synes det er kjempeartig å spille Skrekkspill, som jeg trives veldig godt med, for at Skrekkspill og skrekkfilm, det er jo ting jeg, altså, jeg kan ikke gå en fin lørdagsspill og se på en skrekkfilm også, jeg kan ikke gjøre det. Da drar jeg heller det å kose med griser på en bondegård eller noe sånt, jeg vet, sørene. Nei, altså, skrekkfilmer og skrekkspill, det er det verste jeg vet, så jeg synes det er kjempeartig, i alle fall. I hvert fall når jeg er med på skrekkfilmer, sånn som er veldig mange kompiser, har en liten historie der, for når det var 8 kompiser som dro på filmet også Annabelle, så hadde alle sammen på seg hettegensere og satt litt sånn ja, nei. Så hadde alle sammen sånn der med hettegensere sine. Det er artig, det er dritartig. Så ja, så søndagene blir også samme som mandag og torsdag. Så sånn, Egg Wars, Bed Wars, Rocket League, et eller annet, you name it. Bare kommentere et spill du har lyst, kanskje. Så kan du være til å spille der, for at jeg har veldig lyst på litt variasjon i mye av mine. Så hvis du har noen spørsmål, så må du kommentere det i kommentarfeltet. Jeg svarer på absolutt alle spørsmål i kommentarfeltet, nei, i videoen her. Så har du spørsmål, så svarer jeg på det innen en liten tid. Så jeg svarer på alle sammen, uansett hvor dårlig eller hvor bra spørsmålet er. Det finnes ikke noen dårlige spørsmål, men jeg svarer på dem selv. Så husk å følge meg på Snapchat, Instagram og Facebook. Link er ned i beskrivelsen. Så har ikke du Instagram, så la deg Instagram. Har ikke Facebook, så må du lage det. Har ikke Snapchat, så må du lage det. Og så må du følge meg og legge meg til. Så da får du ha en riktig fin og fantastisk dag videre. Du vil ikke ha en tommel opp, du får kommentere, så får du abonner, og så snakkes vi i morgen med en ny video.